Ok, da starter vi time nummer to. I forrige time så definerte vi sannsynlighet, og fant ut at sannsynlighet det har noe med uendelighet å gjøre, i den forstand at vi må ha at sannsynlighet det den grensa av relativ frekvens når antall forsøk går mot uendelig. Så når antall forsøk går mot uendelig, så vil den relative frekvensen grense mot det vi kaller sannsynlighet. Så litt forenklet sagt, og det kan vi skrive her nå, at sannsynlighet det relativ frekvens i det lange løp, og det såpass viktig at jeg tror jeg har lyst til å spandere på med å skrive eksplisitt. Nå jeg på side 52. Side 52. Sannsynlighet. Sannsynlighet. Det lik relativ frekvens. Frekvens i det lange løp. Og dette har jeg lyst til at dere skal huske på, og ordet i det lange løp veldig hensiktsmessig og lurt og riktig i forbindelse med sannsynlighet. Sannsynlighet det en grenseverdi, og det intet annet enn den relative frekvensen i det lange løp. Så la oss se på noen egenskaper til sannsynlighet. Nå vi fortsatt på side 52. Egenskaper ved sannsynlighet. Ved sannsynlighet P. Og med kortnotasjonen da, så bruker jeg bare PI, som samme som P av, sånn som det her. Vi skjønner hva det betyr. Det betyr at det her utfallsrom nummer i. Og når vi hadde krone eller mynt, eller tegnestift, krone og mynt kanskje litt enklere, så har vi to utfallsrom, det krone eller mynt. Og det her da indeksen over det, over antall utfallsrom i antall enkeltutfall i utfallsrommet. Og da skjønner vi at PI det må ligge mellom 0 og 1. For alle i lik 1, 2 og 3 og prikk, prikk, prikk opp til Nils. Dette tegnet der betyr for alle. For alle. Og hvis vi ser på det eksempelet vi så på i stad, da hadde vi 5000 forsøk, og de 5000 forsøkene så var det 2487 som hadde tegnestiften opp. Og vi skjønner at det umulig, altså det totale antallet forsøk som vi gjør i 5000, så det ikke mening å snakke om antall forsøk som over 5000. Så vi tar det ene del på det andre, så kan det aldri være mer enn det beste vi kan håpe på, eller det mest ekstreme som kan være, hvis alle 5000 tegnestift opp, da blir det en av en, men det kan aldri bli over en. Det ingenting som heter en sannsynlighet som større enn en. Det går an å si at vi har en økning, i økonomi så gjøres det ofte, at vi har en økning på 200%. Men det ingenting som heter 200% sannsynlighet. Det ingenting som heter. Og det på en sånn måte at hvis vi kaller det her egenskap 1, og så egenskap 2, fortsatt på side 52. Jeg skriver her side 52. Så er det slik at vi summerer over alle sannsynligheter, så skal det summeres opp til 1.
Så for å vite om en sannsynlighet en gyldig sannsynlighet, om vi får slengt en sannsynlighetsfordeling I fanget, og for å vite om den sannsynligheten her en gyldig sannsynlighetsfordeling, så må vi summere dem opp og se om de blir 1. Og da mitt spørsmål til dere. Det kan aldri bli større enn 1. Men kan vi summere dem opp og få mindre enn 1? Ok, rekk opp hånden alle som mener ja på det. Kan vi summere det her opp og få mindre enn 1? Ja eller nei? Opp med han som mener ja. Ok, greit. En sannsynlighetsfordeling. Når du summerer over alle mulige sannsynligheter, så må den summeres opp til å være nøyaktig 1, hverken mer eller mindre. Den må være eksakt 1. Og det ingen tilnærming, det eksakt. Så jeg tror ikke det står eksplisitt, men nederst på side 52 så har vi så god plass at der skriver ned en ekstra kommentar. Kommentar. Og vi kan skrive det helt nederst på side 52. Så skriver vi at summen av sannsynligheter fra I til 1 av PE må alltid være eksakt 1 og ingenting annet. Altså sum lik 1 til n av PE lik 1 alltid. Når vi snakker om sannsynlighetsfordelinger og gyldige sannsynlighetsfordelinger, så må en sannsynlighet, det ikke mening å snakke om negative sannsynligheter. Det det første. Det mest ekstreme null sannsynlighet, og da skjer det ikke. Da det en umulig hendelse, kan vi si. Hvis sannsynligheten 1, så det en sikker hendelse, og så har vi selvfølgelig alt imellom. Men uansett, så lenge vi snakker om en sannsynlighet, og vi har en gyldig sannsynlighet, så må den alltid, slik vi har definert sannsynlighet, oppfylle disse betingelsene uansett. Stemmer det med magefølelsen, deres, at det å snakke om minus 20% sannsynlighet, altså negativ sannsynlighet, det gir ikke mening? Dere enige I det? Stemmer det med magefølelsen, deres? Ja, gjør det med mine. Slik at det viktige at disse egenskapene her, som vi kan bevise eksplisitt ved å bruke definisjon, så går det med å vise dette her eksplisitt matematisk. Men det som veldig bra da, hvis vi greier å få en magefølelse og forstå hva som ligger bak her, slik at vi får dem til å harmonisere med magefølelsen vår, og får dem til å harmonisere med intuisjonen vår. Så en sannsynlighet kan aldri være negativ. Den kan aldri være større enn 1. Og summen av alle sannsynligheter må alltid være 1 eksakt. Alltid. Da går vi på side 53. Begivenhet. To, tre. Begivenhet. Side 53. Vi tar bare det eksempelet muntlig, tror jeg, og så tar vi definisjonen på tavla. En begivenhet, eksempel. La oss igjen se på eksempel 2 fra forrige avsnitt, altså kast med terning. Utfallsrommet var da omega, eller vi kan ta det her nå likevel. Eksempel. Terning. Da ser vi at utfallsrommet store omega, det klamme parentes 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og dette her et endelig utfallsrom, og det tellbart utfallsrom. Og det 6 enkeltutfall. La oss se på en delmengde
A, som vi kaller bare A da, store A. Så du ser at hele utfallsrommet, da spanderer vi på oss den eksotiske greske bokstaven store omega. Mens når vi ser på det vi kaller begivenheter, så bruker vi vanlige store bokstaver. Og la oss si da at vi bestemmer oss for at vi kaller 1, 3 og 5 for en begivenhet A. Noe bruker også hendelse, men vi bruker det samme som læreboka gjør. Og læreboka bruker begivenhet, og da gjør vi det via. Og det her er altså en delmengde av utfallsrommet, og det kan vi skrive bak her, delmengde av det totale utfallsrommet omega. Og A, det kalles en begivenhet. Så denne her kalles begivenhet. Og da tar vi og definerer den mer teknisk. Altså begivenhet, givenhet, og nå er jeg på side 53 fortsatt. Begivenhet er en delmengde av utfallsrommet. Begivenhet er lik delmengde av utfallsrommet omega. Da skriver jeg det litt kompakt. Egenskaper. I matta i fjor så gjorde jeg et stort nummer ut av symmetria i teorien. Og i den sammenheng så gjorde vi ofte generaliseringer. Når vi har en teori og skal generalisere den, så gjør vi det på en måte symmetrisk, eller kanskje noen vil si også logisk eller naturlig, motivert utifra tidligere kjent teori, for at det skal være analogt. Og på den måten så er teorien enklere å forstå, og også veldig mer, ja, jeg vil si konsistent og hensiktsmessig. Det her var de generelle egenskapene til sannsynlighet i det tilfellet når vi har enkeltutfall. Enkeltutfall. Når vi snakker om begivenhet, så er det bare en sum av enkeltutfall. Der de tre i dette tilfellet her, enkeltutfallene, utgjør det vi kaller en begivenhet. Men denne begivenheten må også, av helt naturlige grunner, oppfylle nøyaktig samme generelle egenskaper som enkeltutfall. Slik at disse her kan vi umiddelbart, egenskapene her, kan vi umiddelbart overføre til begivenheter. Og da blir det her følgende ting. Da vil vi se på at P av en begivenhet A, det er samme som summe over utfallsrom i, der utfallsrommet er en del av A, av P av U. Dette er veldig teknisk, og det skal vi ikke bekymre oss om så veldig, for vi skal forklare det slik at vi innser at dette er faktisk fornuftig. Jeg skal vise et eksempel på det ganske snart, men la meg først angripe situasjonen med å ta det formelle tekniske, som er veldig abstrakt, og som vi kanskje ikke skjønner de første 20 sekundene når vi definerer det og ser det første gangen. Så, ganske snart, skal vi ta noen eksempel, og så skal vi gå tilbake igjen til definisjonene, og da blir det litt mer klart.
Så det her altså en sannsynlighet for en begivenhet. Der det her, altså denne tingen her, kan vi skrive da, hvis dere vil, med en ring rundt, og så opp som sånn her, lik sannsynlighet, sannsynlighet for begivenheten A. Så P av A, kan vi tenke da, om vi synes at dette her en fornuftig notasjon. Hvis vi prøver å si dette her på godt norsk, så kan vi si P for probability da, på engelsk. Sannsynligheten for at begivenheten A inntreffer. En gang til. Sannsynligheten for at begivenheten A inntreffer. Så hvis vi skal si hva det her betyr, da har vi sagt det på godt norsk, hva venstresiden betyr, og så kan vi si hva det her betyr med andre ord, at det vi sier her at sannsynligheten for begivenheten A lik summen av alle enkeltutfall av alle enkeltutfall som inngår i A. La oss se på dette her. Dette her og dette der er samme tingen. P av A, det er sannsynligheten for begivenheten A. Det er venstre siden. Og så er likhet. Og summen, det kan vi gjøre sånn. Ja, vi kunne kanskje bare gjort det sånn i hvert fall. Det er lik. Summen av alle enkeltutfall som inngår i A. Og det her E-lignende tegnet der, det kan vi også si på godt norsk, med i, eller som inngår i, om du vil. Som inngår, ja. Vi kan skrive det sånn. Og dette tegnet der, så det der, hvis dere ser på kompendiet, side 53, og det der E-lignende tegnet der nå, det på godt norsk så betyr det som inngår i, med i eller element i. Før vi går på det eksempelet som jeg har lovt dere at vi skal se på, så vil jeg at vi skal legge merke til følgende ting nederst på side 54. Legg merke til side 54 punkt 1 at P av A lik 1 selv om det står rett foran nesa på dere så prøv å løfte blikket litt og se på tavla og tenk hva synes dere det her. Hvordan vil dere tolke dette her? Hvordan forstår vi dette? P av A lik 1. Hvis vi sier det på godt norsk. Ja, det er rett. Det er 100% sannsynlighet. Det er helt rett. Eller det vi også kan si, en helt sikker begivenhet. Det skjer helt sikkert. Altså en sikker begivenhet. Sikker begivenhet. Det betyr at den skjer helt sikkert, den begivenheten. 2. Om P av A hadde vært lik 0, hva kan vi da si? Det er det andre ekstremtilfellet. Hvordan skal vi forstå det her på godt norsk?
ingen sannsynlighet, altså det en umulig mulighet. Altså en umulig begivenhet. Og selvfølgelig, vi har alt mulig imellom. Men det liksom ekstrempunkter. Så bare en liten kommentar som blir klare for oss når vi I neste kapittel skal se på mengder og se litt på Venn-diagram. Når vi ser sannsynligheten for den tomme mengden, og den tomme mengden kaller vi, skriver på den måten der, som en ø, den lik null. Sannsynligheten for at den tomme mengden skjer null. Vi bare nevner det nå når vi stikkordsmessig skal oppsummere egenskaper og ekstreme tilfeller for sannsynligheter for begivenheter, når vi I neste kapittel skal begynne å se på mengdelære. Og så kommentar 4, så vil jeg også si at enhver sannsynlighet for enhver begivenhet må alltid ligge mellom 0 og 1. Og igjen da, så ser vi symmetrien her. Det var sånn her nå. Når vi hadde enkeltutfall, så må det være også sånn at alle enkeltutfall ligger mellom 0 og 1. Og på en sånn måte at når vi summerer opp alle enkeltutfall, så må summen av hele greia bli lik 1 eksakt. Og det helt nøyaktig likt her nå, nemlig at enhver begivenhet må ligge mellom 0 og 1. Det ingenting som heter at en sannsynlighet for en begivenhet A minus 0,3. Det gir ikke mening. Denne her kan de skrive nå på en kompakt og elegant form I forbindelse med begivenheter. Så nå skal vi bare skrive begivenhetsversjonen av denne egenskapen. Og det den femte og siste kommentaren her. Nemlig at P av hele utfallsrommet, som P av omega, det må være lik 1. Og da har jeg lyst til at vi skal spandere på oss, sett en ring rundt så to her, og så skriver vi C analoge ligninger, og det på ligning, skal vi se om vi finner den da, ligning 2,14 og 2,15. Så skriv det C analoge ligning 2,15 og 2,14. Det kan dere gjerne skrive helt nederst på side 54. Så helt nederst på 54 kan vi gjerne skrive det, for her har vi litt plass. Så skriver vi det at disse to utsagnene der, kan vi sette en ring rundt og skrive noe sånt som C analoge ligning 2,14 og 2,15. Det var på en måte teorien og formalitetene. Og når vi ferdig med teorien og formalitetene, så kan vi begynne å se på noen eksempel, og da forstår vi også litt mer av formalitetene rundt dette. Og da går det på uniforme sannsynlighetsmodeller på side 55. 2,4 uniforme sannsynlighetsmodeller.
Side 55. Og vi går rett på et eksempel. La oss igjen se på forsøket med myntkast fra eksempel 1 i avsnitt 2.1. Utfallsrommet var store omega, klammeparentes, krone eller mynt. Altså rekkefølgen vi skriver det her på er ikke viktig. For K er krone og M er mynt. Og de uavhengige sannsynlighetene, kommer tilbake hva vi mener med det, da, vi skjønner jo at sannsynligheten for krone, det hva for noe. Og nå kan vi skal til å si, glemme det vi har lært, og bare sjekke om det liksom stemmer med magefølelsen vår. Hva sannsynligheten for at vi får en krone når vi tar et enkeltstående myntkast? Riktig. Men sier vi 12 og 50%, det tilsvarer altså 0,5 eller bare en halv. Og hva sannsynligheten for mynt? Ok, skal vi ta og teste litt av egenskapene. Hva P av omega? Jo, det summen av alle begivenheter. Det ser vi her. Da skal vi summere alle begivenheter. Skal vi se om det stemmer. Og da tar vi, hvor mange begivenheter har vi i dette utfallsrommet? Det P av mynt pluss P av krone. Og det lik. En halv pluss en halv. Og det en. To strek bak og to strek foran. Stemmer. Hurra. La oss se på et nytt eksempel. Eksempel, og jeg er fortsatt på side 55. Og nå er det terningkast. Og her i dette forsøket, så er store omega 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Det er vårt totale utfallsrom som spenner hele utfallsrommet. Og igjen så må jeg appellere til intuisjonen deres, og hva P av 1, eller hva tror du jeg mener med P av 1? Ja, jeg ville sagt det, det er riktig det, men jeg ville sagt det litt sånn, ja. Det er sannsynligheten for at vi får hendelsen, nei, begivenheten, at terningen viser en ener. Og det er, hva for noe? En sjettedel. Hvordan vil dere forstå den notasjonen her? Ja, sannsynligheten for at vi får begivenheten, at vi får to på terningen. Og det er ifølge magefølelsen deres fortsatt lik. Og så videre. Så hvis vi nå tar P av omega, som er summen av hele utfallsrommet, så må vi ta P av 1 pluss P av 2 pluss P av 3 pluss P av 4 pluss P av 5 pluss P av 6. Og det er lik. En sjettedel pluss en sjettedel pluss en sjettedel pluss en sjettedel pluss en sjettedel. Pluss en sjettedel seks ganger. Det blir sju da. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, bra. Og det blir 1. To strek foran og to strek bak. Så du ser at egenskapene som vi har formulert på en litt komplisert og tilsynelatende abstrakt måte, det har faktisk noe med virkeligheten å gjøre. Vi har gjort noen hensiktsmessige definisjoner. Og med de definisjonene så har vi da altså selvfølgelig noen hensiktsmessige og riktige egenskaper som stemmer med vår intuisjon. La oss ta et eksempel på side 56.
Jeg tror det likt viktig å ha et par eksempler nå, slik at vi familiær med notasjonen. Nytt eksempel. Side 56. Ja, det var det eksempelet når vi så igjen på myntkast, og vi hadde fortsatt sånn at hele utfallsrommet var 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Altså dette et uniformt utfallsrom. At det et uniformt utfallsrom betyr da at når vi går på side 56 her. Så betyr det at alle utfallsrommene er de samme. Slik at alle på terningene var i en sjettedel, så alle utfallene er de samme, og de utfallsrommene kaller vi uniform. Har dere et annet eksempel på et uniformt utfallsrom? Krone og mynt, er det uniformt? Ja, det er uniformt. For begge to er en halv. Og vi hadde også definert oss begivenheten A. Har dere husket hva det var? Det var 1, 3 og 5, var det ikke det? Og når vi har et uniformt utfallsrom, der utfallene ikke påvirker hverandre, altså at de er uavhengige, vi skal komme tilbake til det senere. Vi tror ikke vi vil problematisere det i dag. Vi vil heller komme tilbake til det. Da kan det her være en tellesituasjon. Tellesituasjon. Og når vi har en tellesituasjon utover det her, da kan vi bruke samme teknikken som vi bruker da vi definerte relativ frekvens. Da var det hva som sto på telleren. Antall med tegnsifta opp, og hva som sto i nevneren. Totale antall, det er riktig. Slik at da kan vi bruke det her som blir veldig viktig faktisk fremover. Det er det at sannsynlighet for begivenheten A blir da P av A er lik antall gunstige utfall delt på antall mulige utfall totalt. Så den formelen her, den vil jeg at dere skal huske, og ikke bare huske, men faktisk også forstå, for den her skal vi bruke veldig mye, blant annet i kapittel 3, tror jeg det, som dreier seg om kombinatorikk. Og når vi har en tellesituasjon, og under visse betingelser som vi skal komme tilbake til, så har vi det, og dette her et eksempel på det, da sannsynligheten for en begivenhet antall gunstige, delt på antall mulighet totalt. Og da, hva er antall gunstige her? Det stemmer, fordi at det er 1, 2, 3 utfall i denne begivenheten. Det har ingenting med verdiene på enkeltutfallet som sådan, men det har derimot noe med antall enkeltutfall i den begivenheten. Så legg merke til det, det er antall som er viktig, og det er ingenting med verdien å gjøre. Kanskje vi skal skrive det etterpå. Men da er det 3 delt på totalt 6, og det er selvfølgelig det samme som en halv. 2 strek bak og 2 strek foran. Hvis dere skal si til meg, hva betyr det der P av A lik en halv? Hva betyr dette på godt norsk? Dere skal si det med egne ord, egne formuleringer. Hva vil dere da si? Ja, det er riktig. 50% sjanse for å få P av A. Skal vi si det mer eksplisitt? Sannsynlighet at det på...
en tredjedel av det 50%. Ja, det synes jeg var bra sagt. Da vil jeg si det her høyt så alle hører det. P av A, det er sannsynligheten for at dersom vi gjør et forsøk, og at vi da får 1, 3 eller 5, 1,5. Og hvis vi skal trekke inn definisjonen, så betyr det her at i det lange løp, så er det sånn at dersom vi gjør et forsøk med en terning, så vil vi i det lange løp bare halvparten innenfor denne begivenheten. Så sannsynligheten for at når vi gjør et terningkast, at vi da får 1, 3 eller 5, 1,5. Jeg vil ha ett eksempel til før jeg gir meg, og det er nederst på side 56, eksempel 4. Side 56. Skal vi ta et eksempel fra økonomiens verden. Hvor mange økonomer er det her som opp med i hånd? Ja, det en hel god gjeng av dere det. Av 1000 kunder er det 862 kreditverdige. Sannsynligheten for å velge en gitt tilfeldig kunde er altså 1/1000. Og er den samme for hver kunde. Altså et uniformt utfallsrom. Så det her kan vi se på nesten som en kule da. Nede i en stor bøtte der vi har liksom kula. Skal trekke en tilfeldig kule eller tilfeldig kunde. Utfallene påvirker hverandre, det vil si da uavhengig. Det er det vi antar da. I likhet med eksempel 3 så er dermed dette også en tellesituasjon. Sannsynligheten for at en tilfeldig valgt kunde er kreditverdig finnes ved telling. Så hvis vi skal finne da, la oss skrive først, og nå skal jeg vise dere hvordan vi angriper oppgaver. Jeg vil ha sagt da at antall mulige er lik 1000. Jeg vil ha skrevet opp det for meg selv. Altså hvis du er veldig usikker på hvordan du skal angripe oppgaver, så er det lurt å skrive opp det viktige, men ikke skrive av oppgaver. Så dette er en veldig viktig balanse. Men det kan være lurt å skrive antall kreditverdige. Antall kreditverdige er 862. Så du ser at de skriver ting på en matematisk form egentlig. Det er veldig sjelden de skriver av norsken i oppgaven. Det er veldig sjelden de skriver av teksten i oppgaven, men de formulerer det matematisk. Og da skal vi finne altså P for kreditverdige. Nemlig at hvis vi da trekker en tilfeldig valgt kunde av våre 1000, så sannsynligheten for at den tilfeldig valgte kunden er kreditverdig. Siden det her er en tellesituasjon. Tellesituasjon. Så er det lik. Antall. Gunstige. Delt på antall mulige. Og du ser også her at det er fristende å gå rett på tall, men den fristelsen skal vi lære oss å motstå. Og nå blir det her på en måte ganske enkelt da. For det at det her er jo dette. Og det her er dette. Og nå kan vi sette inn tall 862 delt på 1000. Og det tar vi i hodet. Det er 0,862. To strek foran og to strek bak. Hvordan vil dere formulere det der på godt norsk? Den 86%-en. Hvis de spør, tolk resultatet, skriv resultatet som vi nå har funnet matematisk på godt norsk. Ja, det er helt riktig. La meg fortelle høyt hva jeg sa til alle sammen. Og jeg vil legge til en liten setning her da. Dersom vi skal
velge fritt blant våre 1000 kunder, og at sannsynligheten for at denne tilfeldig valgte kunden kredittverdig, 86,2%. Det litt sånn som om vi har en urne da, en stor urne med kula nedi, og det 1000 kuler nedi den. Og så rører vi godt rundt, så alt tilfeldig. Og nedi der så 1000 kuler, hvorav 862 kredittverdige kunder. Og når vi tar han her nedi og velger en tilfeldig kule og tar opp en tilfeldig kunde fra urna vår, så sannsynligheten for at den kunden kredittverdig, 86,2%. Og her kommer liksom, hvis vi ser på den urnemodellen, så forstår vi det her med uniformitet, for det at sannsynligheten for å trekke den ene kunden forhold til den andre kunden, akkurat like mye. Så å ta en spesifikk kunde altså en tusendedel. Så å trekke den ene kunden like sannsynlig eller like usannsynlig som å trekke hvilken som helst annen. Med andre ord, urnemodellen uniform. Så da har vi, når vi har urnemodellen, så beskriver det altså en tellesituasjon. Når vi har en tellesituasjon, så det faktisk bare forholdet mellom antall gunstige og antall mulige. Men legg merke til en ting. Det antallet som inngår. Det sier ingenting om verdien på det her. At det i det andre tilfellet her var 1, 3, 5, spiller ingen rolle. Det altså en telling, et antall, uansett hva verdien er. Da snakkes vi i morgen, og i morgen blir også I med på øvingstimen og hjelper dere sammen med hjelpelæreren.